Endelig er det klart for travkjøring på Kongsvinger travbane igjen. Dette er forholdene noen timer i forkant og morsomt å få løp derfra igjen, Stian, der en stund siden sist. Ja, 1400 meter lang bane, 400 meter oppløp. Det betyr vel at man slipper å sitte fast som oftest, så alle får sjansen. En morsom bane å ha løp på. Vi skal titte litt på E65-spillet. Vi skal begynne i den andre avdelingen, hvor du har funnet et objekt til oss, Stian, som ikke har vunnet løp før. Kan seieren komme i dag? Kanskje. God kusk i Vidar Hop, synes jeg. Hesten gikk bra på Jarlsberg sist. Vi kan titte litt på det. Da var det Lars Hanvar Kolle som kjørte. Blir treer på 31,5. Bestegutten Støen og en god gullstjerne for dagen er foran i mål. Jeg synes Haugspella gjør det ganske bra. Monrad, den slett ikke noe dårligst i grunnlaget, blir firer her, så bra innsats. Formen er fin, og Vidar Hop, han er solid på å ratte de rundt, så hvorfor ikke? Lite spilt, og hesten har form og er aktuell. Ja, og så skal vi titte på et objekt som faktisk er enda mindre spilt i den tredje avdelingen. Det er snakk om nummer 8, Il Salvador. Hvordan ser du på muligheten her? Nei, det er jo et langskudd da. Men de dagene han fungerer aksjonsmessig, så han, gjør han det da, så er han med på foto. Det har jeg veldig god tro på. Il Salvador, som vi ser bilder fra her, 26-9 travet han ganske enkelt i Bergen 25. april, så ble han rapportert, og så var han ute mot voldsomt gode hester i Høyodin, Vojeviljar, Fjorodin, og så videre i Bergen sist. Da ble det også stein gærent underveis. Hesten har egentlig fin form, slik jeg tolka han sist. Da ble det bare galt. Og så møter han hester som han definitivt er god nok til å matche. Og så må Per Arvesen treffe med styringen da. Jeg skjønner at en Anborka blir en del spill på et fint prøveløp. Jeg så henne i det prøveløpet, og det var bra det. Men å spille henne som en 65-prosenter, en hest som ikke har startet på årevis, det kan jeg ikke gjøre. Så hun kan meget vel være vinneren, men jeg kan ikke spille henne som helt enorm favoritt. Nei, og et par interessante objekter så langt som er lite betrodd. To hester vil du streke av for i V65-4. Er du trygg på å komme deg gjennom på det? Det er vel litt på grunn av at jeg ikke har med favoritten av To Hansen Halbach. Det er en fin hest, men rent spillmessig så synes jeg det er interessant å låse på 10 og 11, i og med at To Hansen Halbach er favoritt, og Svit Brillianti var, kan vi jo se på fra seieren sist, det er kanskje den mest spillbare hesten i løpet da, på vei opp formmessig, og er en 13-prosenter i spillet, og da er det verdt et kjøp, synes jeg. Gikk bra til slutt på det lange momarken oppløpet sist, nå har oppløpet enda lenger, så hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Hesten er 10 og 11, og som vi ser da, så er Hansen Albakken knepen favoritt i spillet per nå. Vi kan jo titte litt på det til slutt. Et par lite betrodde objekter hadde vi i nummer 9, Haugspella i V65-2 og Il Salvador i V65-3, også da en lås i den fjerde avdelingen. Kan det være, hvis vi ser at 7 Cocktail Gun M i første avdelingen varmer fint, det får vi jo selvsagt med her på kanalen, så må man jo ikke være for vågal og klinke til. Man må jo være forsiktig med innsatsene. Men da kan det være et godt spill. 7 Cocktail Gun M. En 14% og et tredje valg per nå. Takk for det, Stian. 18.45 er det innleveringsfrist i V65-spillet til Kongsvinger.